still hear your voice when you sleep next to me. I still feel your touch in my dream. Forgive me my weakness, but I don't know why. Without you, it's hard to survive. Nå har den begynt, altså. Shangala-bangala! Shangala-bangala! Best ikke jeg har det. Nei. Det står for sokken! Ev! Sikkert vi hadde så langt bein. Du ser at det går til den andre lang! Nei. Bad girls, what you gonna do? What you gonna do when I come for you? Bad girls, what you gonna do? What you gonna do when I come for you? Ok, hva skal vi snakke om? Vi skal ta piercing til torsdag. Til torsdag? Vi trodde det kostet 600, men for faen, det kostet 300. Skikkelig buddy med han der Erik Piercing Jr. Han var oppe en tur. To dager til. Vi har så nærmere. And it's a pain in the ass! Frist til å spise kjærligheten din, altså. Egentlig. Skal vi prøve å ta en? Ok. Hvor gammel er det, ja? Jeg vet ikke, ja.